Velkommen til Volda Ørsta flyklubb. Ja, hei, nå er jeg på Volda Ørsta flyklubb på flyplassen. Nå skal jeg ta og så ta 500, og nå skal jeg ta og så bli med opp til flyet. Ja, nå skal jeg til å flyge her. Dette er LNFAG4. Nå skal jeg til å ta en liten briefing. Jeg har fått forhandlet med dette setet her. Jeg skal sette min framme med kaptein. Ja, då är jag då. Så. Tack då. Precis. Vi ser med honom för kaptenen. Så det är det. Vi ser ju lite sightseeing här.
so now I've been inside the airplane. Yeah. Here at Volda Ørsta Flyklubb. I really, really enjoy it. And the airplane is keep on flying, keep on picking up passengers. You can see an airplane flying up there now. So more and more people can enjoy to stay here at fly here at Volda Ørsta Flyklubb.